Men, det, men nei, vi satt i barn der, og så sier vi, er det mulig å snakke seg på en måte langs kysten via dialektene? Hvis du starter i Østfold, Seisberg, Fredrikstad, bilære og båtære, tutære og brokære, holder på, og disse ellene som er veldig karakteristiske, så beveger jeg opp til Oslo. Det er jo nesten samme dialekten, det er bare litt penere. De har jo mange forskjellige sosolekter, de har jo breia, de sier både banan og banan, lenger vest over Larvik, og alle, altså, byen nedover, det låter litt likt for oss, men så plutselig så skjer det noe når du kommer lenger vest over, da begynner det å skarre. Ja. Og du hører, nei, hva var det som skjedde nå? For tonefallet er ganske det samme, tonefallet er det samme, men det er noe med løgden, det er et eller annet som har skjedd det, i skarret. Er det Sørlandet, eller hva er det for noe? Men det er ikke helt Sørlandet, for du hører veldig godt når du kommer til Sørlandet. Kristiansand har du ikke feil av. Og så tynnes det litt grann ut, nå kommer jeg lenger vest, det er Mandal. Det er ikke som de ser midt, de smiler litt mer. Og så går det, passerer forbi, der er jo Kvinsdal, så kommer du til Egersund, og da er det jo, da slapper bare helt av. Og bare prater, veldig fine folk, pleier å si. Det var lenger nå, kommer til Jæren, da breier det seg jo, da, og så blir det veldig høyt. Da blæser det så mye hele at jeg at nei, må si, snakke høyt! Det er hverandre. Og så blir det jo litt penere når du kommer oppover til Stavanger. De er jo, det synes jeg er veldig fascinerende. Stavanger sier jo kjøkken og skylling og kino, og det er litt som de gjør i Bergen også. De sier søtt og skylling og... jeg har vært og kjøpt meg en ny skjorte i dag, den var kjempefin. Jeg vet ikke hvorfor, men det bergenske er veldig lett å kjenne igjen. Og det er jo flere bergenske, litt sånn breiholde på kajen der. Og så er de litt penere med de stemte tøene, litt sånn pen bergensk. Og så når vi beveger oss forbi, ja, hvor kommer det sånn? For vi nærmer oss jo fort Voss. Ja, det er det, til Petor jo nå, vet du. Er det nok sned i det der Voss-målet, synes jeg? Ja, det er nett så det jeg bestemte for å... Det er lov til både skarre og rodler på ærene. Det er sant det. Hvorfor gjør dere det? Ja, jeg spør Gunstein, jeg rodler jo, jeg... Men spør du Arne Hjeltnes, så gjør han ikke det. Ja, han skarre, han, dette er broren, til Arne Hjeltnes. Ja, du skarer også. Jeg skarer også. Over oss? Ja. Ja, ja, men kan dere ikke bli enige? Jo. Ok, da. Det hadde jo vært fint. Ja, men Voss, ja, nei, lenger nord, hva skjer med da? Nå datt vi helt ut av Romsdal. Ja, hvis jeg skal hoppe til Møre da. Molde. Ja, is er det. Ja, men vi nærmer oss jo fort i en Trøndelag. Først kommer vi inn om Kristiansund. Og i Kristiansund, den blir flyforbannet hvis du beskylder dem for å være trøndere. For det skal ikke de ha på seg. Og du hører jeg veldig godt når de kommer til Trøndelag, så da skjønner de at de vil ikke ha dere på seg. For Trønder-dialekter, det er ingen batter med tydelig. Ja. Det er også flere varianter, og de som går på bråka på Roesenborg, som har liksom en der. Du etter av det. Jeg styrer til meg dere daglig, for hele familien min og ungene mine prater jo på denne måten der. Fullt så ille. Nå er ikke Sør-Trøndelag og Nord-Trøndelag lenger. Det er bare Sør i Trøndelag og Nord i Trøndelag, men ferdig over gamle grenser. Jeg har gått til Nord-Trøndelag, og jeg har gått til Trøndelag. Men kanskje jeg tar at byen går litt fort. Og så vet jeg ikke om at jeg spiller ord, jeg har slått ikke, men det er det jeg bare må slå, kan jeg se det ikke med meg. Men nå takker jeg meg, jeg har vært artige folk. Men så kommer du over grensa til Nordland, og da er det noe fryktelig artig som skjer rundt i Brønnøysund. Og... For da har du en fot i trønderdialekten, og en i nordlandsdialekten. Og hva skal du gjøre med tonefallet da? Skal du gå ned på slutten av setningen, eller skal du gå opp igjen? Jeg skal gå opp igjen, og ned. Og det synes jeg er veldig fast, det dialektiske vannskjellet i Norge. Men når du passerer og kommer lenger inn i Nordland, så hører du veldig godt, for her skal vi gå ned på slutten. Kjem til Bodø, her går vi ned. Tungt vann er egentlig et veldig godt eksempel. Ubudne gjester, krasjer, inn på fester, høres fly forbannet hele tiden, men jeg er ikke det. Jeg er jævlig glad, jeg er bare fra Bodø. Og passerer og Bodø, og det er jo fryktelig mange. Nordlandsk synes jeg det er det herligste som finnes på denne Guds grønne jord, virkelig. Det er veldig mange nyanser i myre og ære som kommer fra en og andre retning. Men så beveger det seg når du kommer til Tromsø, så er det akkurat som de går litt mer ned på slutten. Akkurat som du hører at de nærmer seg Finnmark. Men det er ikke helt Finnmark, det er Tromsø. Men når du kommer inn i Finnmark, så hører du veldig tydelig. Kommer du over kneika der, og så blir det jo bare verre og verre jo lenger ut. Så kommer det. Det er en kort versjon det der da.